Legg fra deg pilsen før du gjør det, da. All pilsen kommer til å knuse den ut i trynet. Veben? Du skal ikke den veien. Langt igjen av bakken? Ja. Din jævla idiot! Det der var all pilsen, akkurat det. Jo. Jeg sa det, for faen! Her er igjen 3 pils. Her har du litt skum. Drikk opp den. Fy faen. Her er 3-4-5 pils igjen av 20 da. Men Og du kødder med meg! Røyste opp da. Se om du har klar her, vet du. Det. Ja, her blør det som jævlig. Ja. Nei, det er en mageskrubb, så vent litt da. Ja, det lukter det ganske godt, altså. Du har faen meg kuttet noe jævlig om. Ja, stå litt stille da. Ja. Jeg er ikke nødt til